Oi, jeg kan ikke dra på date med håret, det ser sånn ut. Hei, vent da, jeg kan ringe Karam. Hei du, hvis du er så god. Hallo, snakker jeg med Karam? Ja, Karam snakker med, hei. Du, det er Mathias. Vet du, jeg har virkelig behov for en hårklubb, ass. Du har ikke dit å klippe meg i dag. Du, jeg har faktisk tid. Åh, ferdig. Greit, jeg kommer nå. Ha det. Hva? Yes. Det er perfekt.